Isen har akkurat gått, og jeg var en tur opp i fjellet i går, og da så jeg at det var litt røye bak. Så jeg hadde jo en kjempeplan å gå inn til en dal her i nærområdet her. Men værmeldingen slo jo helt feil. Jeg har lyst til å gjøre et lite forsøk. Det er veldig mye vind, og det har vært en del nedbør, men nå har jo nedbøren sluttet også. Jeg skal prøve å gjøre en jeg tror det går greit. Vi må prøve. For en vind det har vært. Jeg var nesten på tur å snu. Det var så mye motvind. Jeg skulle nesten ikke greie å gå fremover. Gå over kneika og komme inn i bukta, og så roer jeg frem en gang. Det er jo så flott. Rømte dronningruta vi har her i Vestbjørn. Ja, for her er Lars Monsen skal gå nå i slutten av juli. Skal han gå løypa her og opp på fjellet. Jeg orker ikke gå opp i fjellet i kveld. Det er så mye kastevinger der oppe nå at jeg tror det kan bli en urolig natt. Her var det stille og fint. Så legger jeg meg her. Jeg tenkte jeg skulle vise dere teltet. Det er et Hilleberg Acto. Det er et lite enmannstelt. Men selv om det er lite, så er det faktisk utrolig god plass i det her. Ta en liten tur inn. Av alle telt som jeg har, så sliter jo jeg med en ting, og det er jo liggelengde. Og det her teltet her, det har suverent best liggelengde av alle teltene som jeg har. Det har 32 liggelengde, og det er helt sikkert. Mange teltprodusenter har jo en tendens til å skryte på seg ekstra liggelengde. Blant annet Helsport. Jeg blir ikke å kjøpe Helsport. Leia blir lurt. Så Hilleberg, det er en produsent som jeg er blitt veldig glad i. De holder det de lover. Actoen, det kan være et stort telt, bare man utnytter muligheter man har. Så nå ligger jo, innerteltet ligger jo nedknepper, så nå kjører jeg egentlig som en singelduk. Så har jeg ventilene igjen, og så har jeg litt fyr på primusen her. Og det er 15 plussgrader i hvert fall. Så litt av ventilasjon. Det er jo sånn hvis man er litt heldig og har 4G der man er. Det vimler litt på gamle minner. Det er lov det også. Her i leiren. Holder på å pakke ned litt kjapt. Skal komme meg videre, for det er meldt regn litt senere. Ikke så voldsomt mye regn, men nok at ting kan bli bløtt. Så jeg tenkte jeg skulle komme meg opp nå i skaret der. Jeg har trua på at det kan være godt røyefiske der. Jeg er litt usikker på det vannet her om det går røye. Det går bra ørret, vet jeg.
Her 1,7 kilo. Jeg tror hvis jeg pakker det i en pakkpose og får komprimert det enda mer, så tror jeg det her kan bli enda mindre. Men det et suverent enmannshelt. Anbefales. Jeg har lite fisk, tror vi tar en sånn. Tikka masala. Eller kanskje vi skulle ta den her da. Så vi kvitt den. Måten av oss, da må vi bare ha tilsette med en gang, for det smaker nesten ingenting. Det smaker, men det lite krydder i det. Jeg oppdager at jeg har ikke så veldig mye gass igjen, så det går som morgenkaffe i morgen. Nei. Så til deg, Hans. Vi venter på nye episoder av ditt Wild Kitchen. Men det blir ikke så mye kulinarisk her. Ja. Siste posten av det her. Kjøpte det her i 2016. Det er greit å bli kvitt. Delicious, det vet jeg ikke om jeg kan si at det er. Morgen. Ja, det ble en lang natt. Jeg er plutselig i markedet etter en ny tresesong sovepose. Det jeg har, det holder ikke mål så tidlig på våren. Det har ikke vært noe sånn spesielt kaldt i dag. Det har kanskje vært en 3-4 grader, så har det vært ganske rått. Men soveposen, nei, du føler deg ikke varm. Jeg har ligget med ullundertøy, ullgenser, fleecegenser, og vært
mye åkernatt. Her er såposen Warmpis Viking 300. Den hekta på tur så selger jeg her. Så T-Limit. Jeg var nok sikkert langt under komforttemperaturen på denne her, men det er ikke første gang jeg ligger og fryser denne her. Jeg er kjent med rå og kar. Så, nei. Nå skal jeg være sikker på det over 5 plussgrader for å ta med meg denne her. Ikke mye egg og bacon. Det skulle jeg gjerne ha tatt med neste gang. Ja, jeg krøper bare inn i teltet. Det var så vindkast og regnet jo alle retninger. Her er jo ikke dekning. Man kan jo være heldig. Først man får seg et værvarsel, så man kan prøve å planlegge og pakke det. Så, nei, må jeg være tålmodig. Cutting, gathering, collecting, and bringing that back all took me about 40 minutes. Ja, det har jo ikke tenkt å slutte å regne, så det er grått. Jeg skal rett og slett bare pakke ned og komme hjem. Så er det på gjensyn allerede.